Jeg ligger her i min enkle seng på aldersheimen vår, som dere sikkert ser. Og de har det ikke finere på noen herskapsgård. Nei, det må ikke dere tro. Jeg har lagt i 30 år. De sier jeg har det godt, og jeg må jo tro det. Snart skal jeg få eget rom. Men jeg synes noen ganger her er flott. En annen gang kanskje. Men det er fint her. God natt, god natt. Ha takk før i dag. Nå er jeg trøtt og god, du. Ja, da. Han savner ingen verdens ting. Nå vil han gå til ro. Det er ikke folket, det er noe galt, men det er selve systemet, ser du. I all verden, Vartal. Hva er det de har gjort med deg? Har de gjort noe med meg? Ja, du har jo fått utlagt tarm. Utlagt tarm? Og så har ikke jeg fått beskjed. Jeg er den siste som får beskjed på noe her på huset. Ja. Dette er det verste. Nei, men Belbert, det er jo bare varmeposen min. Jeg har jo ikke fengt innlagt vatten en gang, jeg. Ja, du henter vel vatten i bekken? I bekken, en skøya. Jeg har noe vel potta, Belbert. Jeg ligger her i min enkle seng. Dagene de bare går og går og går og går. Det eneste som plager meg lite grann, det er noe liggesår. Liggesår? Ja, men det helst ned går, det er jævlig løye. Men annet hver dag, så snur de meg. Sånn at jeg får se ut på hedgen. Han er så fin om høsten, Belbert. Men i dag er det dagen, når jeg ser rett i veggen. Annet hver dag er det kjekt her på huset, annet hver dag er det et rent helvete for å se det rett ut. God natt, ha takk før i dag. Jeg er ikke trøtt, jeg er sulten. Jeg skal på do, jeg skal hva som helst for å slippe å leie meg. Han savner ingen verdens ting. Nå vil han gå til ro. Systemet er noe galt med. Du er på vei bort til doktoren. Tror du det er noe? Du hender seg deg. Ta det fra han med en gang. Du må ikke drikke det til han. Ta det fra han. Du er gal, fyr. Hva som var på denne flasken, Belbert? Urinprøven min. Skal du ta livet til en gammel mann, Belbert? Hun må forresten stå en veka til. Hæ? Hun var ikke utgått. Utgått? Det var full gjersmak på deg. Men du har ikke lenge igjen, Belbert. Jeg ligger her i min enkle seng. Men jeg gleder meg til i kveld, Belbert. I kveld? Da kommer nye søstre inn til meg. Og jeg får så godt et stell. Ja, det har du alltid hatt. Men skulle nok vært da trist, så får jeg ekstra medisin. Jeg har alle slags piller du kan tenke deg her på huset. Du har vært trøtt og døsig at du vil bare sovne inn. Det er sånn jeg vil ha det, sånn at jeg kan gå hjem og mate mannene sine. Og heller, jeg 90 år og foreldre løse kunne bli så forbannet på det jævla systemet. Systemet er noe galt med. Folkene er greie, men... Ja, nå er det vist ingen bønn. Eller det er vel kanskje det er... Da er jeg jo rett i seng. Han savner ingen manns ting. Ingenting. Nå vil han gå til ro. Ja, nei, jeg har mye du, Bertel, å gjøre på, du. Fikk du disse pillerene jo doktoren var inne her i dag? Ja, du må ikke snakke. Det var noen stikkpillere, da. Åja. Men det var ikke mye juicy, du. Juicy? Det skal vel ikke være juicy stikkpillere, Belbert? Nei, da. Var ikke noe hjelp i? Ja. Jeg sa det til doktoren av herren i dag tidlig. Det var forresten en neger. Men jeg snakket til han nett, så da skulle det være et vanlig menneske. Han var i fosterøy, sa han. Ja, da, sikkert. Jeg skal være president i Amerika, sa jeg. Ja, da. Nei, så fikk han noe summa seg da, så sa jeg til han, du, disse tablettene du var inne med i dag, disse stikkpillerene, du, det var ikke mye hjelp i seg til han. Det kunne visst like godt ha kjørt opp i rævhålet. Hallo, da. Sympatisk mann, han var i fosterøy. Ja, de er greie reiserum. Du, Belbert. Ja? Nå tror jeg forsyner meg betjeningen jeg går til hjemme. Vi skal ikke ta oss en liten sving om før vi går i horisontal. Det er dumt å legge seg uten å ha stått opp på en måte. Nei, du, jeg er trøtt, jeg går beint frem rett og legger meg også. Da er du for gammel, Belbert. Det har vært ikke noe sving om på meg i dag, du. Da skal jeg bare love deg. Og dessuten så brydde jeg på en forkjølelse. Hørt!